President. I Oppland Arbeiderblad kunne man 4. mars lese at sykehuset Innlandet ga ansatte over 65 år 10 dager på å si opp jobben sin. I brevet som ble sendt til de ansatte ble det truet med at dersom, citat, oppsigelse ikke foreligger innen 10 dager, vil arbeidsgiver starte en oppsigelsesprosess. Mener statsråden at en slik personalpolitikk i et statlig foretak er riktig og hensiktsmessig, eller vil han foreta seg noe overfor sykehuset Innlandet eller Helse Sør-Øst for å endre praksisen? Statsråd Gahr Støre. President, jeg er opptatt av at sykehusene er gode arbeidsgivere for sine ansatte. Mitt gjennomgående inntrykk er at det er de, og at de som jobber i sykehusene er motiverte folk som trives på jobben. Trygghet og trivsel for de ansatte henger nøye sammen med god pasientbehandling. Jeg besøker ofte sykehus rundt om i landet og legger da vekt på å møte ansatte og tillitsvalgte uten ledelsen til stede for å få direkte tilbakemelding fra de ansatte om hvordan de oppfatter sin arbeidshverdag. Så er det en selvfølge at enkelte sykehus utøver sin arbeidsgiverfunksjon i tråd med lov og avtaleverk. Det behøver jo egentlig ikke understrekes, men noen ganger så må vi minne om det. I disse spørsmålene er det viktig med god rolleforståelse. Som helseminister er jeg eier av sykehusene, men det er enkelte sykehuset som utøver arbeidsgiverrollen overfor de ansatte. Når det gjelder tariffavtaler som sykehusene er omfattet av, er det arbeidsgiverorganisasjonen Spekter som er part i tariffavtalene på arbeidsgiversiden. I denne konkrete saken, president, er det slik at de fleste i arbeidslivet har en lovfestet aldersgrense på 70 år. Det innebærer at arbeidsgiver lovlig kan avslutte et arbeidsforhold når en arbeidstaker når denne aldersgrensen. Jeg vil understreke at dette ikke er en oppsigelse, men en avslutning av et arbeidsforhold på grunn av oppnådd aldersgrense. Så har enkelte arbeidstakergrupper en særaldersgrense som følger av lov, forskrift eller tariffavtaler. I sykehusene gjelder dette blant annet sykepleiere, hjelpepleiere og renholdere, som i hovedsak har en aldersgrense på 65 år. Dette innebærer at arbeidsgiver, i dette tilfellet sykehusene, kan avslutte disse arbeidsforholdene når arbeidstakere og med særaldersgrense har oppnådd stillingens aldersgrense. Det er imidlertid et vesentlig unntak fra denne hovedregelen, og dette unntaket gir en person med lavere aldersgrense enn 67 år mulighet til å arbeide frem til 67 år dersom de ikke har opptjent fulle pensjonsrettigheter, og dersom arbeidstaker selv ønsker det. Dette følger av en tariffbestemmelse i tariffavtalen i KS som ble videreført i sykehusene etter overgangen til helseforetak. Som nevnt, president, vil en arbeidsgiver kunne avslutte en arbeidstakers arbeidsforhold når vedkommende oppnår stillingens aldersgrense. Arbeidsmiljølovens paragraf 15-13a har regler om hvordan dette skal skje. Ut fra det som er kommet fram i media, kan det se ut som ordlyden i brevet som ble sendt den aktuelle arbeidstakere ikke er helt i overensstemmelse med lovens ordlyd, og derfor har blitt oppfattet negativt og unødig belastende. Jeg har nå forsikret meg om at Sykehuset Innlandet i samråd med Spekter har gått igjennom utformingen av de aktuelle brevene slik at disse i tråd med arbeidsmiljølovens ordlyd og fremstår som en god avslutning på arbeidsforholdet for arbeidstakere som når denne aldersgrensen. Og så vil jeg nok en gang understreke at jeg som eier av sykehusene forutsetter at foretakene opptrer som en god arbeidsgiver for sine ansatte i alle faser av arbeidsforholdet. Røe Isaksen. President, jeg takker for svaret og vil jo undersøke at jeg også synes det er viktig at statsråden forholder seg på en profesjonell måte til sykehussektoren. Jeg er litt mer usikker på om det at en arbeidstaker som er 65 år får sparken fordi vedkommende blir 65 år, om det er bedre fordi det får en annen ordlyd, men det er klart det skader ikke å gi folk sparken på en høfligere og penere måte. Men jeg forstår at det er vanskelig for statsråden å gå inn i den konkrete saken, så la meg i stedet stille et mer generelt spørsmål. Synes statsråden at den type, altså at et arbeidsliv hvor man når man er 65 år får beskjed om at man får 10 dager på seg til å pakke sammen og gå. Man får ikke fortsette selv om man ønsker det. Er det etter statsrådens mening et godt arbeidsliv? Er det sånn det burde være? Statsråd Gahr Støre. President, la oss begynne med å si at vi er enige om at lover og regler må følges. Og det er viktig at det er klare lover og regler og gode prosesser i arbeidslivet. Ikke minst innenfor helsesektoren som har krevende arbeid. Det regelverket som er med 65 år for noen grupper, det er jo framforhandlet og man har blitt enige om. Med mulighet til å kunne fortsette til 67. Det som slår en i helsevesenet er at de tunge løftene får ofte betydning for en arbeidstaker, men veldig mange som jobber i helsevesenet er jo aktive tilknyttet helsevesenet langt opp i høy alder, og det er bra. Og så vil jeg si, president, at et arbeidsliv under ideelle forutsetninger bør ha god dialog, forutsigbarhet,
og en planleggingshorisont som gjør det mulig å leve og planlegge livene sine. Og i et slikt perspektiv så vil jo en minimumgrense om 10 dager som kanskje står i regelverket, etter min mening ikke være en god praksis på arbeidsplassen. Og det bør altså ikke komme som en overraskelse 10 dager før. Dette burde være varslet i dialog og kontakt på forhånd. Og så er jeg glad representanten forstår at ikke jeg kan gå inn i en enkelt sak som jeg mener vi ikke nødvendigvis har fått fullt opplyst gjennom det medieoppslaget som var. Røy Saksen. President, derfor har jeg lyst til å fortsette på det overordnede nivået, for det Stortinget har nå nylig vedtatt, både Arbeiderpartiet og Høyre har vært med på det, og departementet har også signalisert at man nå ønsker en gjennomgang av alle aldersgrensen i arbeidslivet. Det dreier seg både om 70-årsgrensen, hvorvidt den er for høy og burde, for lav og burde vært høyere, for eksempel 75, og også en gjennomgang av forskjellige typer særaldersgrenser. I den runden så vil det være naturlig også at man spør helsedepartementet om innspill. Og hva vil da helsedepartementets innspill være for å bidra til å få folk til å kunne stå lenger i arbeidslivet? Vil man for eksempel være positiv til en, ja, en gjennomgang av særaldersgrense? Vil man være positiv til en økning av den øvre aldersgrensen? Og vil man mene, eller vil man mene at status quo, sånn som det er i dag, er godt nok? Statsråd Gahr Støre. Status quo er ikke noe honnørord, president, og jeg er alltid opptatt av at vi klarer å tilpasse reglene det som er behovene. Det store overordnede behovet i helsesektoren er at vi kommer til å få en utfordring med å rekruttere til helsepersonell. Og der ligger det en stor og viktig ressurs i de eldre arbeidstakerne fra min alder og utover, som kan bidra og stå med sin erfaring. Jeg er for øvrig ikke helsepersonell, president, så jeg må stole på at det er dyktige folk i den sektoren. Så jeg kan svare ja på det spørsmålet. Hvis dette arbeidet kommer i gang, og det gjør det, så skal helsedepartementet gi sitt besyv med om de behovene som er. Og så vil vi gjøre det i samtale med arbeidstakerorganisasjonene som også vet hvilke tunge løft det er i denne sektoren. Og som kan lett tilrettelegge for at de som har stått lenge også får muligheten til å kunne avslutte sitt arbeidsforhold på en verdig måte. Tatt hensyn til at vi blir eldre, og mange ønsker å stå lenger i arbeid. Så arbeidslinjen tror jeg er et overordnet prinsipp som vi ønsker å støtte om også opp i helsesektoren. Og så skal vi både være pådrivere og bidragsytere i den gjennomgangen som kommer på dette området.